Nei. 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 Min tøysegutt. Nei. Du liker kanskje det er født, du. Mamma. Mor. Nei. Nei. Yeah. Men du likte jo det før, da. Du likte jo den dagen. Nei. Du er en lille rampegutt. Her. Så godt. Ja, da kan du bytte mora di istedenfor. Du. Si. Din lille rampegutt. Å, så godt. Du, din lille fant. Hei, mamma. Hei. Nei. Du, din lille bolle. Skal du være med på video?